Blind eller svaksynt forelder. Fullt mulig. Småbarnstell. Kan vi pise litt? Ja, kan vi se om du vil ha litt mat? Vi tar på deg den smekka di. Sånn. Sånn. Det å bli far var egentlig... Jeg skal si skummelt, samtidig som jeg gleder meg forferdelig. Man vet jo ikke hva man går til, og det er det jo ingen som gjør. Men så i tillegg kommer det litt sånn praktiske ting, som at jeg klarer man det uten å se, eller... Bjørn Roger er nesten helt blind. Etter å ha vært far i et halvt år, har han erfart at de fleste praktiske gjøremål, sånn som for eksempel å mate babyen sin, kan løses helt fint, også uten å bruke synet. Jeg har gjerne hånda på ansiktet med liksom tommelen ved munnviken, for å på en måte holde oversikt hvor er ansiktet og hvilken vei er det. Og så kan jeg bruke den andre hånda til å putte maten inn i munnen med. Da solen en vakker søndagsmorgen sto opp, lysende og varm, smatte ut av egget. Nepp! Foreløpig bruker ikke Bjørn Roger mange spesielle hjelpemidler i hverdagen som småbarnspappa. Men han er glad for at det finnes taktile bøker med punktskrift, slik at han kan lese for datteren sin. Det er en aktivitet som styrker tilknytningen til datteren, og som kan kompensere for blikkontakten som han ikke kan gi henne. Vi bruker mye mer kroppskontakt. Vi er nok mye mer nær barnet på den måten. Og vi må være det også. Kroppskontakt er også veldig viktig når det handler om bleieskift. Men her er også Bjørn Roger god hjelp av andre sanser for å finne ut hva som er i bleia. Så prøver jeg å bruke luktesansen, ja, for man lukter jo ganske fort om det er noe annet enn bare tiss i den bleia. Vi ser, den var tung, vet du. Nei, lukter ikke annet enn tiss. Nei, bare tiss. Og er det en bæsjebleie, så synes jeg det er mye mer praktisk å ta henne i vann. Altså, jeg dusjer gjerne i vasken, som er mye enklere for å føle at den får den ordentlige regn. Jeg blir så usikker på om det blir ordentlig regn hvis jeg bare bruker våtservietter eller sånne ting for å vaske henne med. Bjørn Roger har også laget seg et system for å finne ut hva slags klær som passer sammen når han skal kle datteren sin. Klær som kan nærmest matche med alt har vi lagt i en hylle. Og klær som er ulike farger som man på en måte må passe på litt ved hva man har på, det har vi hylla under. For det betyr at da kan jeg ta et plagg fra hylla over og et fra under, og så vet jeg det går bra. Se der! Se hvor fin de var! Når han er på trilletur med barnevogna, pleier Bjørn Roger å dra vogna etter seg i stedet for å dytte den foran seg. Noen ganger synes han det er lettere å bære henne i bæresele. Man får plutselig omsorg for en annen person som er helt avhengig av deg. Og det er på en måte veldig spesielt, og det er nok noe som er vanskelig for mange som ser og forstår. Fordi man tenker på synshemmede som de som har behov for hjelp, og ikke de som på en måte gir den hjelpen. Mens for oss så går det helt, er det helt naturlig. Ja, ja. Moro. Ønsker du å vite mer om dette temaet? Ta kontakt med Norges Blindeforbund på telefon 23 21 50 00 eller på blindeforbundet.no. Filmen er en del av prosjektet Kraft. Kompetente, reflekterte og ansvarlige foreldre gir trygghet. Utviklet av Kristin Berg og Heidi Haug. Produsert av Sannen Media med støtte fra Ekstrastiftelsen.